Da jeg kom her første året, så satt den på eieren her. Og her, han har jo trasht selv, han har jo trasht i mange år selv. Men da kom hit, når jeg kom hit, når jeg begynte å kjøre denne veien, det ferdig greier du. Tyskere har laget en trasher som passer akkurat til hestebråten. For dette stykket heter hestebråten. Tyskere har laget en trasher som skapt for hestebråten. Det har vært replikken. Vi har tatt turen til Hadeland, nærmere bestemt Granavollen og gårdene Gamme og Helmen. Her møter vi Torstein Helmen i aksjon på et svært bratt skifte tilhørende kompis og nabo Iver Gamme. Det ikke småtter litt i bakker dere kjører her på Hadeland? Nei, vi dyrker jorda på begge sider, vi vet du. Det blir avling og sånt. Ja, det gjør det. Det blir dobbelt avling, ja. Nei da, det går bra det. Det er bratt, men... Det er mange flinke på Hadeland som klarer å dyrke bratt jord, ja. Så når man får sånt utstyr å kjøre med, så er ikke det noe problem. Og den leierskjærer du for en kamerat? Ja, det er kompisskjæring, ja. Så det er koselig. Det ser bra ut. Veldig bra. Jeg vet ikke om den træsjeren juver litt, men når det begynner å vandre og gått over 700 kilo, så da bør de være fornøyd. Tucanoen Torstein Treskemi er i gang med sin tredje sesong, og investeringen imponerer både han og sønnen Ivar, som overtok gården og gårdsdrifta på Nedre Helmen i 2013. Gården er på 230-40 mål, og så leier den, så vi driver 700, som jeg får lov å være med på. Og så tresker vi vel nå ca. 1000 mål med denne her, da. Så vi kjører en 300 borte. Og hva er det dere dyrker på jorda deres? Havre og bygg. Vi har ikke, driver ikke med hvete. I år i hvert fall, så har det vært mye poteter, men det hører til historie. Så du hadde poteter i vekstskiftet når du drev en gang? Ja, ja. At jeg driver med poteter, men... Han driver i Oslo, at den er bonde, så det er en fin kombinasjon, det. Så får jeg lov å gjøre litt, da. Ja, det trives du med. Ja. Dette er jo drømmen. Da ble den en virkelig stor unge. Dette er fantastisk å kjøre, altså. Det ble en nytt kjøremønster når det ble dannet treskeren. Ja. Eller vi kjørte opp og ned med en medium. Ja, ikke opp forresten, vi kjørte bare ned og rygde opp. Og da denne kom, så... Da ble det effektivt. Nå kjører vi velis. Det går kjempefint. Det er helt fantastisk. Det er så bratt at den varsler stadig for at du makser utslaget. Ja, det gjør det. Men det er lenge før den varver, da. Men det er ikke så mange prosent han går skakt, vet du. 5, tenker jeg. Så må vi få med alle hjørna, da, vet du. For denne bonden her. Og da må jeg jo være livredd for å kjøre sunn. Det er jo gjerder og mekk, vet du. Nå skal vi ta helveteskåra. Det er ytterrønden. Det er litt synd, vet du, at du ikke var med når vi har kjørt Dominator 8 før her. For han sådde med kvernlandsplog, så sådde han jo helt ut i gjerdet, ikke sant, Tompre? Og så da, hvis det var tomfor med plogen, da var det vel nesten så vi restet ned i underetasjen på nedsiden her. Det er greit å holde seg innenfor jælegøren. Ja, det er det. Hvordan opplever du det her å kjøre av domingen? Nei, det er jo helt fantastisk, det. Det er bare å stole på automatikken. Du kan ikke begynne å tvangskjøre dette her på skjærebordet og sånt, for da blir det feil. Nå ser du at det begynner å bli litt skakt her. Her er det litt skakkere enn du er klar over, altså.
Ja, det ikke så godt å få fram på bilder, men det mulig å lage oppakke her. Bare se på nysiden her. Her det øker mye på skier, ja. Det en autoinnstilling du liker å overstyre, det innstillingen på vifta i oppover og nedoverbakker. Ja, stort sett så gjør jeg det. Jeg bruker ikke den autoen, for jeg synes den ble litt for hissig utover. Jeg synes den øker litt mye utover, men nedover, nei, oppover det jo greit, men jeg synes nesten ikke den slår ut så mye, så det hvis jeg kommer på det, så bruker jeg lufta især når jeg kjører langt oppover. Da slår jeg ned lufta. Ja, 150-200 omdreninger. Det litt teknikk som skal til for å treske den riktige varen i tanken. Det det. For å få helt ren kønn, så det ordentlig også. Ja, nå kjører vi, hvis når det kort åker, så kjører vi med tinnelist. Tinnelisten på, da. I bygget? I bygget, ja. Så i to rader. Tidlige sekstransorter ikke noe problem. Men vi har egentlig ikke så mye problem med dette nå. Når du kan justere alt innan det her, så det bare å justere litt på slagbråd. Knapper og programmer så det holder her. Så dette fint. Det har vært litt av en utvikling på den maskinen du har kjørt i disse bakka. Ja, det skal jeg fortelle deg det. Jeg har trest borti her med en 67-modell Klas Komet. Det var ikke noe moro. For da var det å kjøre ned og rykke opp da. Og så den var ganske, for å si det mildt, velt inn. Så dette er jo, tidene forandrer seg. Her skal vi være herre, vet du. Nei, dette så fint, dette her, jeg vet ikke. Hva bakgrunnen for at dere har investert i Klas gang etter gang? Det enkelt og greit. Det kvaliteten. Jeg har kjørt andre merker, så jeg vet forskjellen. Og hyggelige folk og god service, så jo det bra, da. Hvis ikke så sier vi fra, vet du. Neida, så dette det veldig stabilt og slitsterkt. Klas, altså. Der har vi ikke noe utsettet på. Her vi kjører nå det rimelig skakt, altså. Du ikke redd. Nei, vi sitter jo sånn tålig rett, altså. Vi som ponny i mange år før du overtok til sønnen din, og hva er det du sitter igjen med etter et langt liv som ponny? Jeg jo hjelpelig, da. Nei, det bare hyggelige minner der. Det klart det det som det tøffe, det store kostnader og spenning med resultatet som vi driver med nå. Men det bare fint, vet du. Det fint å se det gror og drive med fine maskiner og være med på utviklingen. Den har vært enorm. Vi har faktisk vært med og kjørt selvbinder så, på traktor. Så det vært moro det, altså. Så man får lov til den yngre generasjonen å sitte og kuske dette, så kan man ikke klage, vet du. Så det er bare hyggelig det. Det bare fint å være på med. Bakgrunnen for at du valgte den yrkesretningen? Nei, jeg ble født til det. Det var der garnet har gått i generasjoner. Og det var liksom bestemt når odelsgutten kom, så var det nesten bestemt det. Jeg har fått lov å være med på hele driften på garn hele livet, så det har jeg ikke angret på en dag, ja. Altså. Men ja, jeg har også drivet i annet yrkesliv, så det ikke noe. Jeg har vært både på anlegg og på kontor, og kjører snø i Oslo. Det
fortsatt. Du gjør det fortsatt? Ja vel. Har en aktivitet inne I Oslo, et firma der som driver, så det... Det koselig. Man har litt å drive med vinteren nå, vet du, når man ikke har noe skølv eller noe sånt. Det ikke mulig å være pensjonist, altså. Ja, det livet, det sikkert, men jeg synes det livet noen får lov å være med. Og jobbe og drive, det jo absolutt det beste. Råtner fort nok og likevel, da, men ikke gjør noe. Med om en arbeid litt. Neida, det ikke noe... Jeg synes det moro, ja, altså. Men det jo ikke ansvaret mitt lenger, da, når det gjelder landbruk. Selv om jeg går og maser litt, altså. Så sånn det bare. Det jo naboen som den heldige eier av denne Frode Åkeren, men hvordan det dyrkingsopplegget deres for å få gode avlinger? Vi har en tredjedel direkte såing, som vi sår direkte, og så vender vi jorda med plogen på en tredjedel, og så skåler vi, så vi driver til dels redusert jordbearbeiding, men du skjønner, det blir aldri gammeldags å pløye. Samme Åen sier, så det fryktelig fint. Det en fin måte å håndtere ugraset på. Ja, plogen og likedan å ha struktur i jorda. Så jeg heldig jo til litt pløying da, men det må læres, alt må læres. Så da vi begynte med direkte såing, så da... Ja, det jo synd å si det i dagens situasjon, men det jo kjemikalier som må hjelpe til da, når du driver redusert. Spare på en ting og bruke det på en annen plass. Så det jordarten som bestemmer hvordan vi driver jorda, da. Hva det for noen jordart dere dyrker I her på Hadeland, da? Ja, alltid fra fjell til myr. Nei, det jo morene over her, da. Morene moln over ryggen her. Ganske tørkeutsatt område akkurat over den høgda her, over Granavoldshøgda, som vi kaller det. Ja, så det er alle typer jordart, bortsett fra det veldig, veldig lite leire her da. Leire det vel nesten ikke på Hadeland, da må du ned til Randsfjorden. Hvilke strategier har dere rundt kalking og drenering? Den ganske viktig, ja. Det jo masse drenering da. Ta jorda her, og så kalking vi mye, men ellers egentlig det litt. Det ganske mye kalk I grunnen her, så det litt strides litt om den kalkingen, men det gir resultater, det, altså, så vi må begynne å kalke. Kanskje det på grunn av at det har vært mer ensidig drift de siste 20 årene, og så det behov for kalking. Ja. Ja. Driver dere med leierskjæring I dag, ja, men hvordan ser skurrommet ut videre for deres sted? Nei, den nok, den fin den, hvis de har finvær ut denne vikva her, tenker jeg, så skal det ikke være alt mye. Det litt havre vi skal telle på nå snart, og så, ja, tre dager til, så det nok mye gjort. Ja, det ikke sånn hvordan det går, men... Avlingsmessig så ser det bra ut for deres sted også. Veldig. Enormt. Det så fint at... Så det helt... Det kan vi ikke... Kan ikke forvente noe mer, altså. Det, jeg tror ikke jeg har vært med å skøre mye av mange jorder jeg som aldri har vært mer I kønnen på. Så det helt eventyrlig. Litt tørkeskade vart I sommer, men ikke mye. Ja, lykke til med innspurten. Jo, takk for det.